Darò un'occhiata alle tue ferite. Forza con la cassetta medica! Vuoi che ti puli? Cassetta medica, rimettiti in sesto. Cassetta medica, eccola qua. Ecco qui, cassetta medica. Mi serve un dottore! Vad han... Där. Ja, han löper ut. Han är löper väck. Prövar på. Ja, det. Jag spörs om vi räcker det här, alltså. Ja, då. Nej, vi räcker nog på att det här med det. Vi tar ju utan till nästa... med airship. Åh, oh, Hä? Nej, det är en maskin. Det är en sån superman. Villa Perosa är han. Nice. Han ligger rätt där. Nej, där låg den långt bak i snubben. Ja, det var han. Ja. Man låg bak med en liten. Ja, det ser inte så bra ut. Jag ska gå på point nu. Jag går på point nu. Ja, jag är på nu. Det är mortar alltså, herregud. Ja, för något dritt. Ta mig en sån light tank. Åh, triple kill med grejen. Åh, shit. Ända fler folk där. Åh, quadra kill för att säga sånt. Nice, då må vi väl kunna pusha. Ja. Artillery truck.
tok en sniper med tanksen her bort. Nei, for jeg står helt til byen. Counter-snipe? Yeah. Nei, han har tidligere blitt trukket. Ah, nei. Et skudd til. Ja, men han gikk ut av den. Nei, vet du. Han er en mortar du der, ja. Nice. Hvor B egentlig? Rett til høy for oss. Nei, det er med cliff-tingen. La oss ta bakveien. Sikkert her folk står. Så jækla mange kills her nå, det helt vilt. Ja, det her var en ganske deilig plass å være. Ja, her er det folk. One, dude. Det er ved natten. Har du fint plass. Yeah, man. Er dere på B nå, eller? Vet du, den er B? Jeg er svagro, jeg, man. Nei, jeg er på... Hvilken vestige er huset? Vestige er bak deg. En er det på. Nå kommer vi tanks da. Tror jeg går inn. Nei, jeg kan ikke gå inn tanksen. Jeg er ikke vitt. Nei, for jeg bare regionerer den her da. Ich zieh mir die Wunde an. So, über, über. Ja, 32 oppe igjen. Få healing her nede, Atle. Ja, jeg bare ikke blir backstab. Jeg tenkte jeg skulle opp der hvor du kom fra nå, Atle, når pitchen er klar. Å, shit. Ja, kom brann nå. Nei, jeg kan ikke klart. Hæ? Hvordan kom han inn så fort? Jeg vet ikke. Oh, tre triple kill med granat. Nice. Ja. Åh, våpenet er så bra. Jeg tror fortsatt lever noen lange kaster der nede. Han har 30 våpen. Han lever enda. Nei mot han. Du ser hvem som vinner. Under 29 håpet er han. Så lenge ikke han har kilat mål. Jeg tok ikke han. Jeg har 4 liv. Spånt deg, tror jeg han. Jeg gasser. Det er folk i gassen min der nede. Ikke du. Jeg har spånt. Ja, jeg bare gjemmer meg litt da nede. Gjør det. Vi er på med dritbra spånt, egentlig. Spawner. Hoppa inn etter deg, Atle. Ja. Nice. Åh, flere her oppe! Nice. Shit. Oi! Står rett ved siden der, da, vet du. Dobbel kill med random granat. Jeg drepte han med flammegranaten. Det ser ikke ut som det er noen inn i boka. Oi, jo, det var det kanskje. Oi. Nå kommer det til deg.
Ja, så ble jeg drept. Hva kan jeg? Kommer to til deg? To. Skjønner jeg. Fortsatt to til. Det ikke jeg drept av. Så dere var det igjen, og det kommer en kast. Bytte, nydelig. Oh my god. Åh, det så bra. Nei, så var det en gang der. Kommer du til meg, eller? For det en shot, det en dude der jeg døde. En support, der jeg døde. Det kan spawne på meg. Nice. Det noen som de kommer på bak, ja. Nei, jeg bare spawnere. De... Jeg kunne se han som drepte han, han spawna igjen. Drepte han jeg på, men... Jeg går flakk igjen, jeg. Bare skyter alle flyet. Ja, der er båten, ja. Den båten, ja. Tok begge flyet. Nice! Shit! Ja, der tok båten meg. Åh, øra flakken også. Jævlig penget. Åh, oh, shit, der er noen fiender. Jeg skulle ta den. Sånn. Ja. Og bak deg... Oi, det er bare releasen. Ja. Nei, fikk jeg ikke releasa den? Jeg stopper finen med granaten min. De bare løper alle innom. Fortere å ta den, det er bare releasen, tror jeg.